hadde han gjort det yrkeslivet, da gjorde han det uten 3 måneder rett på veggen her. 3 måneder? Ja, det er skibra. Hva skjer, Ole Jørgen? Hva skjer? Nå skjer det... Jeg føler veldig jeg føler en voldsom fred. Jeg synes den freden helt ubeskrivelig, da. Synes du ikke det? Dette er et filmbilde, folkens. Dette her skjer akkurat nå. Skal jeg skrive det som jeg skriver det? Det er sånn Du, Alex, joker. Skal vi ta med debatten? Kunst kontra vandalisme? Det er jo kunst versus vandalisme. Fantastisk. To meg for til i dag. Jeg henhørte min forstand. Gratulerer med dagen, Tona. Takk, takk. Dette blir bra. Dette blir kunst. Pettner, det er deg. Da er faktisk Espen Slettner første gang på TV på nesten 10 år! Sist gang var jeg i taxi. Nei, det var jo bare det. Nei.